Behøver du videreutdanning innom et yrke som stiller alt høyere krav? Behøver du utdanning til et nytt yrke? Vi kan tilby deg denne utdanningen. Er det her noe for deg? Eller er det her? Kan det her være noe? Eller kanskje det her. Kom til Nord, det nordiske senteret for utdanning i Øvertårnet og i Hedneset, og skaff deg den beste mulige utgangspunktet for konkurransen om arbeidsplassene. Hos oss får du en individuell utdanningsplan og en interessant utdanning som ligger rett i tiden. Om du allerede har et yrke, så har du muligheten at hos oss får en skreddersydd videreutdanning, så du er sjor med tiden igjen. Vi på Nord vil at du skal kombinere dine studier og dine fritidsinteresser etter dine egne ønskemål for å få en helhet i livet i Tornedalen. Første uke består av en introduksjon som blant annet inneholder muligheten å bli kjent med et nytt yrke, informasjon om lærlings- og læremetoder, arbeidsmetoder og vurderinger. Dessuten informeres du om de ulike utdanningsmiljøene, elevservicen og mulighetene til fritidsaktiviteter både på den svenske og den finske siden av elven. Kom til en hyggelig grensevdal, Tornedalen, der vi tilbyr et fullstendig studiemiljø bare for deg. Interessen for håndverk vokser igjen. Slit- og slengmentaliteten har minsket, og i stedet har vi nå begynt å sette pris på tradisjoner og kvalitet. Håndverk og kunsthåndverk er på fremmarsj. Nå vil vi ha møbler, klær, verktøy og andre bruksformål som er gjort under håndverksmessige former av råvarer fra naturen. I fremtiden behøves det håndverkere som forstår forbindelsen mellom form og funksjon, som kan tres ulike bruksområder, kjenne til skinnet som materiell, behersker kunsten at smi eller har kompetens innom tradisjonell skintrykk. Vi her på Hedneset tar fram et personlig utdanningsprogram bare for deg og gir deg kunnskap som du behøver innom det håndverket du har valgt. Turisme og reiseliv er voksende innom det nordiske næringslivet, der naturen tilbyr muligheter til å slappe av. Kravene hos de reisende stiger hele tiden. Mansidig språkkunnskap er en bra grunn som gir mulighet for annen aktivitet enn bare prestasjon av den fantastiske naturen. Det behøves kvalitativ service innom matlagingen og servering under veldig vekslende omgivenheter. Vi har kompetanse til å utdanne folk som kan foredle råvarer og produkter for hele Nordkalotten, og til og med nordiske delene av Russland. Uansett av ditt kommende arbeidsmiljø, er restaurant eller villmark, så får du hos oss en kompetansegivende utdanning. Vårt utdanningsprogram dekker alt fra aktivitets- og naturguide til restaurantpersonal og villmarkskokker. Utviklingen innom informasjonsteknikken er fortsatt rask og ekspanderer til alt flere områder. Avstanden har ikke så stor betydelse som tidligere. Kommunikasjonen blir alt mer mangesidigere og raskere med hjelp av informasjonsteknikken.
Derfor er det viktig å kunne informasjonsteknikkens grunner i framtiden. Våre utdanningsalternativ innom informasjonsteknikken er grunnkurs i bruk av datamaskiner, skapelse og underhold av websider og data- og nettverksteknikk. Vi utdanner også innom trykksakspublisering, bedriftsøkonomi, automatisering og service- og underholdsarbeid. Vi tilbyr til og med aktuell videreutdanning for å møte informasjonsteknikkens enorme utviklingsfart. Alt dette kan vi planere og gjennomføre personlig for deg. Teknikk og industri krever i dag, og framfor alt i framtiden, både mangesidig grunnutdanning og langtgående spesialisering. Anvendelse av elektronikk og data innom forskjellige bransjer gir større og større utfordringer hva det angår personlig utvikling og kunnskap. Roboter, ensestyrte maskiner og automatiske produksjonslinjer har tatt over i produksjon og reparasjon. De moderne bilene med nyheter innom elektronikk, mekanikk, miljøbestemmelser med mere stiller høyere kompetensekrav hos bilmekanikere. Hjemmeelektronikk er også et voksende område som ansetter alt flere kompetente personer. Hos på Nord kan du til og med få utdanning til mer tradisjonelle yrker, som for eksempel blekkenslager. Vi her på Nord er forberedt på å ta imot deg. Du trenger bare ta avgjørelsen og kontakte oss. Vi hjelper deg til å finne den rette veien og tilbyr den utdanning som du behøver. Nå er det opp til deg selv.